skålen. Nær med brattens hus og djupe vatten. Da vet jeg tross alt at du nær meg, for du har lovet være med hver dag. Det meste skjer ikke med sånn buldre og brokk. Og det er så utrolig.
utrolig deilig, for alltid har jeg hørt at man må skrike og belge så fælt. Jeg trodde det, men det du verden. Han gjør det så utrolig fint, han Jesus. Han kjenner oss. Han kjenner oss, og det er så... Det er en ting jeg må bare få si, da. Fordi at du skjønner det at Kenneth, han følger nøye med i timen. Han følger nøye med på hva som funker, og hva som ikke funker. Og så er det en ting, skjønner du, fordi at han har lagt merke at når vi går rundt her sånn, og når vi legger hendene på folk, så ber vi, og så etter en stund så sier vi mer. Mer, Jesus. Så han satt der og sa det ganske stille, han. Mer, Jesus. Mer, Jesus. Står det på det litt veldig. Jeg sier bare for denne kvelden, bare mer Jesus. Mer Jesus. Mer. Vi har startet så tidlig, vi kan ikke ha noe tid til å lande nå. Jeg ble lilla på den her. Er det noen som husker denne? Ja. Ja. Noen av dere er helt nye, ser dere denne? Er det noe som ikke stemmer med den, eller? Eller skal den være sånn? Nei. Er det noe som stemmer med? Vi ser jo at han står opp ned. Ja, det var enda godt at det her skjer. Tror du trygg? Ja, men den er fin, sant? For det er jo... Altså, den her, den har dødt ordet nå. Jeg har drept deg fra, ja. Ja, ja. Men jeg synes den var ganske fin, ja. Som egentlig. Lite plass der oppe. Det er jo... Ja. Jeg ble så minnet på akkurat det her, akkurat i begynnelsen. Jeg vet ikke hvorfor jeg skal... For det var egentlig ikke det jeg skulle snakke om akkurat her. Vi skal titte på Salme 23. Denne salmen, den kan du, vet du. Ja. Denne kan du uten at. Har du tenkt over hva det står her? Men Jesus! Åh, unnskyld meg, jeg bare så glad, altså. Altså, vet du, det er sånn, jeg er så glad. Jeg er frelst. Jeg er så frelst at jeg er glad. Hva vil du si? En salme av David. Herren er min hyrde. Det mangler meg ingenting. Kan du si det? Amen. Jeg sa før i dag, alt mitt er ditt. Herren er min hyrde, meg fattes intet. Ja, det er din oversettelse, meg fattes intet. Han har min lik i grønne engel, han leder meg til hvilen svart. Ja. Er det greit om jeg leser min oversettelse? Ja da, så får du gjøre meg slags. Ja, det er så fantastisk med flere oversettelser, for du får så mange, det er samme fjell, men du får forskjellige vinkler på det, og du ser ting så mye klarere. Han lar meg ligge i grønne enger. Han leder meg til hvilens vann. Han fornyer min sjel. Han fører meg på rettferdighetsstier, for mitt navns skyld. Du må følge med når vi leser boka! Ingen visste du, tenker jeg. Ja. For sitt navns skyld. Ja. Dere må passe på meg, for jeg vet ikke. Om jeg enn skulle vandre i dødsskyggens dal, frykter jeg ikke for ondt. For du er med meg. Din kjepp og din stav, de trøster meg. Du dekker bord for meg, like for mine fienders øyne. Du salver mitt hode med olje. Mitt beger flyter over. Bare
godhet og miskunnhet skal etterjage meg alle mitt livs dager, og jeg skal bo i Herrens hus gjennom lange tider, sier min oversettelse. Hva sier Inger sin? Det er tone på den. Til evig tid. Det er mye bedre med til evig tid enn gjennom lange tider. Vers 5. Siste del. Du salver mitt hode med olje, og mitt beger flyter over. Jeg håper vi har kommet sånn. Jeg håper du har kommet som et beger som ønsker å oppleve at begeret ditt fylles opp så det flyter over. Ikke bare litt grums der i bunnen et eller annet sted. Grunnen til at noen ikke gjenkjenner er at jeg har talt over dette før, og da brukte jeg ganske mye tid på det. Fordi at veldig mange kommer til møte sånn. Og hver gang de kan strekke fram begeret sitt, så er det jo ikke plass til noe som helst. Det er liksom, det er noe som er gærent, men det er ingen som egentlig, på en måte, du må se litt ekstra på det, for tenker jeg at det ser jo riktig ut. Og fasaden er jo fin og blank. Ja. Jeg kan jo til og med speile meg inn. Her er de flinke til å ta vare på, her pusses det fint. Og det er jo til med plass til noe oppi der, ja, dette ser helt riktig ut, det. Men du vet at det er så viktig å være i rett posisjon innenfor Jesus. Når du kommer for å bli fylt. Og om du kommer med litt grums i bånd, det gjør ingenting. Fordi at, ja selvfølgelig, hvis du fyller bare litt, så ligger jo dette grumset der og rører oppi deg sammen med det du fyller, sant? Men hvis du lar han fylle begeret til det flyter over, hva skjer med grumset da? Det forsvinner over kanten, ja. Av seg selv. Ah, halleluja. Og det er derfor det står, bli fylt av ånden. Fordi at når du blir fylt av ånden, så kommer alt grumset opp og til overflata. Du trenger ikke liksom, å, jeg vet på om det er noen grums inn i her, jeg vet på om jeg kanskje burde omvende meg fra et eller annet, og så begynner du å grave og rote med det. Nei, men det er veldig enkel og grei løsning fra himmelen. Bli fylt! Og i denne salmen som David skriver her, så profeterer han om det som skal komme. Og han snakker om det livet han selv lever, at det du salver hodet mitt med olje. Ja, det er en ting. Vi vil gjerne ha det. Men så fyller du begeret. Til det flytter over. Det er renselse av det indre mennesket også. Vi får lov å rense ut alt som har ligget der i årevis, kanskje. Og noen ganger så må det fylles mange ganger, fordi at det mange ganger så setter grumset seg fast der i bånd. Men hvis du fyller nok ganger, igjen og igjen og igjen, så løsner det litt og litt og litt og litt og litt. Og til slutt, så vil det være helt klart. Og det er veldig mye sånn vi gjør her. Vi bare heller på med hellig ånd. Vi heller på med hellig ånd, for vi kan ikke hjelpe noen min. Vi kan ikke gjøre noe som helst. Men vi kan være med og skjenke hverandre med himmelsk vin. Og fylle på så begeret flyter over igjen og igjen og igjen og igjen. Så er det han som gjør det. Så er det han som skal ha ære. Så er det han som er den som vi lener oss på til alle ting. Da løper du ikke rundt til han og hender og ditt og datt. Da løper du ikke liksom, å jeg må på den konferansen og det sted og det sted og det sted. Når du bare blir fylt av ånden, så vil disse her tingene, de vil klarne livet ditt totalt.
enkelt å møte. Først var det så nedslått at du kommer sånn, da er det ikke mye enkelt. Nei. Hvordan skal han da få fylt? Da trenger du dine nådesøsken til å reise deg opp på beina. Vi trenger hverandre. Altid. Altid. For å holde hverandre i rett posisjon innenfor Jesus, sånn at han kan få fylt. Hei, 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 takk, Jesus. Fantastisk. Jesus er så utrolig god. Sånn som når vi opplever det, at mennesker blir satt fullstendig i frihet. Bare ved det at vi får lov å stå sammen med dem, og holde dem oppe rett vei. Og når de skjønner litt, så kan vi bare holde dem fast. Og så lar vi Jesus fylle. Men det han ønsker. Og så tenker vi, ja, jeg må jo bli fylt med Helligånd. Helligånd, Helligånd, Helligånd. Vi må ikke være så sneversynt at vi bare er sånn Helligånd, Helligånd. Men jeg sier, fyll begeret mitt med visdom, så det flyter over. Det trenger jeg. Masse. Fyll det med glede. Så det flyter over. Så det er nok til alle andre. Fyll det med fred. Så det er nok til de som er rundt meg. At når jeg kommer inn i et rom hvor det er kaos, så har jeg med meg fred. Og det er nok til ikke bare til meg, men til de rundt meg. Altså, du kan putte hva du vil i den setningen der. Men la han fylle til begeret flyter over. Det er da virkelig ting skjer. Vi er sånn at vi kommer liksom med den lille koppen vår og bruker, så at jeg kan få litt grann i Jesus. Jeg har så klare en dag til. Men jeg vet mye av det jeg har sagt til meg flere ganger i bønn, at han sier at begjær av meg. Det er kraftigere. Det er kraftigere. Ja, men om du måtte være så snill og fylle meg, Jesus. Når de andre du velsigner, glem da ikke meg. Det er ikke bibelsk i det hele tatt. Vi må si begjær av meg. Og begjær er en veldig sterk følelse. Og den har blitt misbrukt, det ordet der, i feil retning. Men det er et ord som Gud har gitt oss. Til å trenge oss inn på ham. Jeg skal ha det du har lovet meg. Løftet er mitt, og jeg tar det. Jeg eier det, og jeg skal ha det. Takk, Jesus. Vi har fått lov å se det her i ballgangen, så vi har fått lov å se det at mennesker har kommet igjen og igjen og igjen. Og Gud har fylt begeret igjen og igjen og igjen og igjen. Og mennesker har faktisk blitt så forandret her, at det er fantastisk å se at de stiller seg opp, og det står at åpner din munn vidt opp, og jeg skal fylle det. Har du hørt det? Jeg har sett folk, ja. Da dere var små, da jeg var liten i hvert fall, da, for jeg er ikke så lenge siden. Da pleide jeg, synes det var så herlig, så jeg likte å ligge i snøen når snøen dalte. Så likte jeg å ligge på ryggen. Så jeg trodde at jeg lagde med sånne englefigurer og sånn, for det var jo kjempegøy. Altså, alt alene da, jeg var så mye alene, skjønner du ikke det? Jeg var sikkert veldig rar. Men det var sånn, jeg hadde det fint jeg alene, skjønner du? Så lå jeg der, så når det snødde, da, sånne store sånne snøkjæringer som de kaller dem, jeg vet ikke hva dere kaller dem, men det er i hvert fall bare det for meg. Flak, ja. Men i hvert fall var de, og når det var sånn, da fortet jeg meg og legde meg andre tok, og så gapet jeg opp, og så ventet jeg på at det skulle komme liksom inn i munnen på meg, sånn. Altså, akkurat når du traff tunge, har dere gjort det noen gang? Noen har gjort det, ja. Er ikke det herlig? Det har jeg faktisk glemt. Det har jeg gjort det virkelig, jeg har gjort det. Det er ikke, vet du, nesten, vet du, sånn, ok, jeg skal se, skal vi bestille snø når vi kommer sånn... I høst. Ja, i høst. Ja, oktober! Oktober, da kan vi spørre om litt snø. Nei. Litt bare akkurat når vi er her. For da er vi inne og blir sikkert allikevel. Ja.
Nicolas Berg. Han gåper! Han begynner på snøfnuk. Ja, ja. Ja, da skal vi skade ha visjoner, skal vi ikke? Vi strekker oss langt. Men det som er nå med dette her med at jeg skjønner ikke hvorfor jeg snakker om det, for det er ikke dette jeg skal snakke om, men det får ikke hjelpe. Kjære Jesus, det. Når mennesker skal bli fylt med ånd, de skal drikke av den hellige ånd, så er det så utrolig viktig at de ikke prøver å både drikke og prate samtidig. Det blir veldig merkelig. Jeg ikke snakker med mat i munnen, nei, men herligheten. Altså, hvis du prøver, har du prøvd å prate samtidig som du drikker? Har du prøvd det? Det blir mye søl, altså. Og det er ikke så mye du får inn. Og veldig mange som har vendt seg til det, da. At når vi ber for dem, særlig hvis de skal ha noe fra Gud, så prater de i ett. Og Gud, tilgi meg for det. Vet ikke at det er god for at jeg vet ikke alt. Og de prater, og velsign meg. Jeg bare sånn, shhh. Og så blir de fornærmet, da. Hvis jeg begynner å si hysj, for det skal du ikke si. Du skal ikke si hysj til voksne mennesker. Men jeg gjør det, altså. For dette, hvordan skal Jesus få putta noe inn når du hele tiden dytter noe ut? Åpne deg opp, åpne munnen din, sånn at han kan få fylt på ordentlig. Og så får du bare drikke på svelge unna alt du orker og håpe at du ikke drukner. Og det er helt fint hvis du drukner, det er best. Ja, men han har lyst til å ta livet av, så det er helt topp. Vi er jo døde med Kristus allikevel, har vi ikke det? Vi har det tid. Det er ikke noe stress med det. Jesus ønsker så inderlig å fylle oss til begeret flyter over. Han ønsker det så inderlig. Og da må du, altså du trenger ikke å ligge og gape og vente på snø, du skal få slippe det. Men jeg tenker på å stille deg i en posisjon der hvor du kan ta imot, sånn at han kan fylle til det flyter over. Yes. Alt for ofte så kommer vi løpende med den lille koppen vår og skal liksom få fylt litt, og så løper vi av gårde igjen. Vi bruker ikke den tida som vi faktisk trenger, den tida som vi trenger for å forberede oss på det Jesus skal gi oss. For det er vi som trenger det, for han er klar. Og han har absolutt alt vi trenger. Uansett hva du trenger, så vil han fylle. Uansett. Og det er viktig at du lar deg fylle hver eneste dag, faktisk. Med det han har. For det er nok av ting som verden har lyst til å fylle deg med. Vi fyller oss med sladderblad og med ting på TV og med alt. Jeg sier ikke det at det er noen sånne syndige greier. Det er ikke det jeg sier. Ikke komme og sitere meg etterpå og si at Solfri sa alt og se på TV er synd. Det har jeg ikke sagt. Men hva fyller vi oss med? Fordi hjertet er fylt med. Det taler med. Ups. Kjære Jesus. Jeg sa det tidligere i dag, så sa jeg det. At jeg hadde lyst til at vi skulle ha en bål her i dag. Det står om Gud. At han beskrives på veldig mange måter. Det står at han er en fortærende ild. Nei, men er ikke han bare han snille Jesusen da, som er ute og går på brua sammen med engler og alt det der?
tærne i. Han er kraftig, han er voldsom, han er sterk, og han er mektig. Og han finnes ikke lunken. Han er en fortærende ild, står det. Og når han viser seg for folk i Gamle Testamentet, så viser han seg veldig tydelig med ild. Den Gud som svarer med ild, sa Elia. Den Gud som svarer med ild, det er Gud. Så står det om Jesus da. Johannes sier, han skal døpe dere i den hellige ånd. Halleluja. Og ild. Og det er mange som sier, ja, det vil jeg ha. Det vil jeg ha. Er du noen som sikker på det? At du vil ha det? For det svir bort deg. Det svir bort dine tanker, planer, ideer. Det brenner opp alt som ikke er av Gud. Og det kan gjøre fryktelig vondt. Men det er verdt det, altså. Vi skal lese noen skriftsteder. Jeg har slått dem opp mange ganger, men det er folk her som ikke har hørt disse tingene, og jeg blir minnet på det, og da må jeg bare gå dit. Daniels bok først. Daniels bok, kapittel 10. Takk, Jesus. Fra vers 5. Daniels bok, kapittel 10, fra vers 5. Så beskriver han. Jeg løftet mine øyne og se. Der var en mann, kledd i linklær, og med belte av gull fra Ufas og Myre. Hans legeme var som krysolitt. Ansiktet skinte som lynet. Hans øyne var som ildsluer. Hans armer og ben var å se til som blankt kobber, og lyden av hans ord var som et veldig drøm. Hvor ble det av den søte babyen i krybba? Øynene til Jesus, og man sa, åh, jeg vil se øynene til Jesus. Og bare jeg kan få se ham, ansikt til ansikt. Milde Jesus, gode Jesus. Hvilken venn vi har i Jesus. Ja. Men, det kan hende at du vil ta en ekstra titt. For det står beskrevet i Bibelen at hans øynene var som ildsluer. I øya til Jesus finner du ilden. Ikke til dom, ikke til straff, ikke til pine, men en fortærende, brennende ild, hvor han har den brennende kjærligheten som bare utslokker absolutt alt av den ondes piler. Den her brennende kjærligheten han har for menneskene, den her rettferdige og sanne og levende Gud, når han ser på oss, så har han ildslue i øyet. Han er brennende opptatt
opptatt av deg og meg. Han har ild med seg når han kommer. Han presenterer seg ikke som en liten pinglebaby jeg krybbet i julaften. Ikke som en tynn, bleik sak som henger på et kors i påsken. Han er blitt framstilt som noe merkelig, synes jeg mange ganger. Det er en mektig frelse vi har. Mektig frelse. Jesus. Søk Jesus. Vi skal til åpenbaringsboken også. På 2-3 vitters ord skal vi være, så vi skal ha flere skriftsteder på det. Åpenbaringsboken 1. Dette er beskrivelser av din frelse, altså. Og flere av dere har hørt meg snakke om dette før, og det er sånn, ja, men det er på tide skal bli kjøpt på beina på det her, altså. Vi må forstå hvem vi har som Herre, at han er mektig til å fri oss ut. Han er mektig til å løse oss. Han er mektig. Han er allmektig. Han er den han sier seg å være. Og det står her i Åpenbaringen 1, og fra vers... Ja, vi tar fra vers 12 da. Så er det Johannes som forteller her. Jeg ventet meg an for å se røsten som talte til meg. Og da jeg ventet meg fikk jeg øye på 7 lysestaker av gull. Og midt i mellom lysestakene var det en som lignet en menneskesønn. Han var kledd i en fotsid kappe, ombundet med et gullbelte under brystet. Hans hode og hår var hvitt som hvit ull. Og som snø, og øynene hans som en ildsløve. Føttene hans var lik skinnende kobber, som om de var glødet i en ovn, og røsten hans var som bruse av vannmasser. I sin høyre hånd hadde han 7 stjerner. Går du rundt med det, Amalie? 7 stjerner? Og ut av munnen hans gikk det ut et tveegget skarpt sverd. Og ansiktet hans var som solen når den skinner i sin kraft. Da jeg fikk se ham, falt jeg ned for hans føtter som død. Men han la sin høyre hånd på meg og sa, frykt ikke, jeg er den første og den siste. Og den levende. Jeg var død, og se, jeg er levende i all evighet, og jeg har nøklene til døden og dødsriket. Takk, Jesus. Så kapittel 19. Jeg skal hamle det inn. Om ikke du får det med, det skal hvertfall jeg ha det med meg. Jeg glemmer hvem jeg ber til. Jeg glemmer hvem jeg ber om hjelp. Jeg glemmer det. Jeg glemmer bort hvem jeg tjener noen ganger, hvordan han egentlig er. Kapittel 19. Fra vers 11. Og jeg så himmelen åpnet og se en hvit hest. Og han som sitter på den heter trofast og sannferdig. Og han dømmer og strider med rettferdighet. Og så kommer det igjen. Hans øyne er som ildslue. Her er det ild, altså. Nei, det er så spesielt. Hvorfor står det her 3 ganger? Ja, det står flere ganger, men i hvert fall 3 ganger som vi har lest nå. Står det på hans hode er det mange kroner. Han har en innskrift med et navn som ingen kjenner uten han selv. Han er iført en kledning som er dyppet i blod, og hans navn er... Guds ord. Ordet ble kjød og tok bolig i blant oss. Hvilken mektig Gud vi har. Hvilken mektig Gud vi har. Og i møte med ham lurer jeg på om jeg hadde blitt stående nå. Når vi ser ham
som han er. Det står videre at han er kongenes konge, han er herrenes herre. Det står der vers 16. På sin kledning og på sin hofte har han et navn skrevet. Kongers konge og herres herre. Det er han som døper i Hellig Ånd og inn. Da disiplene var på øvesalen, og den Hellige Ånd kom, så hørte først bruset. Først kom det en lyd. Og så ble hele rommet fylt. Er det den rekkefølgen da? Ja. Først ble rommet fylt med denne herligheten, med dette nærværet, med ham selv. Og så ble de alle fylt. Og så talte de andre språk. Og så er det den berømte ildslyden. Skal vi ta en bonke, dere? Are you happy? Oh, Jesus. Han er det jeg tjener. Han er det du tjener. Han er det som har omsorg for deg. Han er det som har sagt, jeg skal aldri slippe deg. Jeg skal aldri forlate deg. Om du går gjennom hva som helst, om du går gjennom dødsskyggens dal, om hva enn du går gjennom, jeg bærer, jeg står der, jeg vil være der, jeg holder deg oppe, jeg skal gi deg alt du trenger. Han er det vi har midt i blant oss. Han er det som sier, du er god nok. Du er bra nok. Jeg har renset deg med mitt dyrebare blod. Jeg har kjøpt deg. Jeg har kalt deg ved navn. Du er min. Du er mitt eiendomsfolk. Dere er et hellig presteskap. Dere er den jeg sier at dere er. Er det noe rart i jeg da? Hæ? Hva er det noe rart i at jeg noen ganger ligger her som en klut? Fordi han er hellig. Å gå med Gud er faktisk blodig alvor. Det er blodig alvor. På godt norsk. Vi leker ikke menighet. Vi leker ikke kristne. Vi lengter etter at han skal utruste oss. At han skal bruke oss, istandsette oss, rense oss, fylle oss. Vi lengter etter at han skal stå midt iblant oss med øynene og se rett på oss og bare rope ut. Kom ut! Han er det vi tjener. Jeg tenker, kan jeg få lov å presentere deg for min frelse? Verden har et så feil bilde av hvem Gud er, av hvem Jesus er, og hvem Hellig Ånd er. Hellig Ånd åpenbarer seg med ild. Det er kraftig, og det er mektig, og det kan ikke tas feil av. Du kjenner igjen, du vet det, Gud. Det er ikke noen tvil. Du bare vet at du vet at du vet at Herren har brennmerket deg for evigheten. Og du tilhører ham for evig tid. Helligånds seil er lagt på din panne, og du tilhører ikke lenger deg selv. Du er kjøpt, og du er betalt. Og det øyeblikket du ga deg over til Jesus, så ga du opp retten til å bestemme deg selv. Og nå er det for sent til å ombestemme seg. Vi har hørt om han liksom som dommen og domsild. Og dette greiene her som
Men vet du hva? Vi må søke enda mer og ha Guds manifesterte nærvær i våre liv. For folk der ute, de merker forskjell. De merker hva du er fylt av. Og de kjenner igjen sannheten når de ser. Og når de ser at du er i brann for noe, så gjør det noe med det. Hva ser folk da? Altså, tenk på, ja. Altså, folk brenner for så mye. De brenner for sjakk. De brenner for golf. Og de brenner for strikkesaker og oppskrifter og alt mulig rart. Og de får jo med seg så mange mennesker. La oss ha strikkekafé, dere. Halleluja. Fantastisk. Men folk må ha noe mer enn det. Og så kommer vi da med Jesus på baklommet. Det er så smått og dårlig. Og... Ja, du kunne kanskje kunne tenke deg å være med til menigheten en dag da. Det er bare vent igjen, bare sjekke programmet om det er bra nok musikk akkurat nå. At, ja, du skjønner, ja, jeg går jo i menighet da, jeg gjør jo det da, altså. Ja, og du kunne tenke deg å være med kanskje, kanskje på søndag. Ja. Jeg får ikke med deg, altså, da skal det være kaldt altså. Da skal det være kaldt av Gud da. Brenner du for Jesus? Hvis ikke. Det svir ikke. Du har kanskje hørt vitnesbyrd om folk som forteller at de har blitt fylt med Hellige Ånd, og så er de liksom, de skriker og belger om at de liksom er blitt brent her og brent der, og diverse sånn. Og jeg skal bare si deg at jeg kjenner flammen, ja. Jeg kjenner at det brenner, ja. Ja da, jeg gjør det. Men det gjør ikke vondt. Å nei, det gjør vondt hvis jeg tviholder på synda mi. Det svir. Og er du ekstra religiøs, så svir det i hvert fall. Er det noe den illen virkelig tar fyr i, så er det religiøsitet. For det er det verste Jesus vet. Det er det verste han vet. Jesus, han ble veldig, veldig sint på de religiøse folka. Alle andre tollere, syndere, prostituerte, hva som helst, alt dette her, han storkoste seg med dem. Han elsket det. Han tok tak i absolutt alt og alle. Men når du fikk en sånn veldig religiøs, da tror jeg Jesus ble ganske så uvel, altså. For han er rein. Og den religiøsiteten, jeg sier det som det er åndsmakt. Men den skal vi bryte. At vi prøver å gjøre oss fortjent til noe som Gud allerede har gjort. Det er som å spytte på Jesu blod. For Jesus sa det er fullbrakt. Jesus sa det er ferdig. Vi skal ikke legge noe til eller trekke noe fra. Den religiøsiteten. Hvis du er full av det og ilden treffer deg, så skal jeg garantere deg. Da svir det. Men da brennes det bort da. Så blir du fri. Da blir du fri. Jeg har lyst til at vi skal ha et helligåndsbål her i kveld. Det er lørdag, ikke det? Før brukte jeg lørdagene mine på å fylle meg med noe helt annet. Begynner å bli noen år siden nå, men jeg husker det fortsatt. Fikk så vondt i huden av etter dette. Når du blir fylt av Hellig Ånd, ja, da har du ikke vondt i huden av etter. Når du har hatt det, så er det borte. Jeg vil at på det bålet,
så skal du bestemme deg for å hive på de tingene som holder deg nede. Helt frivillig. Men jeg vil at du skal vurdere å kaste stoltheten din på bålen. Alle kan ikke, skal ikke, må ikke, bør ikke, tar ikke, smak ikke. Kast det på bålet. For det hører ikke deg til når du er Jesu engel. Alle skuffelsene dine. Alle nederlaga. Alle skuffelsene. All skam. Om det skulle være noe som du selv opplever at du trenger å bli kvitt, som du kanskje opplever hindrer deg til å ta imot fra Jesus. Hvis du sliter med å tilgi alle sånne ting i kveld, så vil jeg at du skal kaste det på bålet. Og da kan du ikke hente det igjen. Det går ikke. Jeg vil at du skal kaste det inn i den hellige hans ild. Og skal du se Jesus i øya, så skal du la han fylle deg med sin ild. Og da blir du brennende i ånden. Det er det vi vil være, er ikke det? Jeg håper jeg gjør det, ja. Og da holder du med dem til akkurat over til mandag. Flere av dere vet at jeg hadde et sterkt møte med Jesus her. Eller ja, altså, ikke her. Det startet her. Men faktisk bakerst i lokalet. Jeg var ikke fremme til forbønn engang. Dere fikk et møte med Jesus som gjorde at jeg ikke kunne stå på beina i 3 uker etter. Ja, men Solfrid, det går ikke, for jeg skal jo ta bussen hjem, så det nytter jo ikke. Så da, Jesus, det passer ikke akkurat nå. Vi får ta det en annen helg. Jeg må planlegge dette først. Vet du hva? Han vet at du skal, og du klarer faktisk å bevege deg. Du har litt fri vilje. Og ja, jeg var her, og jeg kom meg da jammen hjem med flyet. Den flyreisen husker jeg ikke et skvatt da. Da jeg kom hjem til mann og barn, og det var også veldig spesielt. Og jeg skulle i et møte, og jeg tror jeg rett og slett, jeg vet ikke om jeg har lov til å bruke, og du sier at jeg kan si hva som helst her i Nord, så jeg må si bare helt ærlig at jeg fyllekjørte min hele jobb. Jeg tror jeg holdt fartsgrensa. Jeg tror jeg gjorde det. Men du, verden for en tilstand. Og jeg skulle på et styremøte dagen etter. Jeg kom meg dit også. Utrolig nok. Jeg husker ikke at jeg kjørte dit, men det gjør jeg ikke. Men jeg kan huske jeg kom inn på kontoret sånn i lav flyvetilstand. Men det jeg smukket forbi, så ødela jeg en Mac. Jeg ljuger ikke. De skjønner til dags dato ikke hva i all verden som skjedde med den Mac'en. Den var nesten flunkret ny. Og jeg bare... Og inn på styremøte i lav høyde. Og heldigvis var det kristne de som var der. Og det var bare sånn... Jeg er her i hvert fall. Og jeg hang i den kontorstolen. Jeg skal i hvert fall ikke gå glipp av et møte. Og heldigvis var det jul på den. Så jeg trillet meg bortover til den første broderen. Og der trillet han. Han trillet han med neste mann nå. Og der trillet han. Utrolig moro da! De var jo så fornøyde! Jeg vet ikke om jeg fikk avklart noe på det styremøtet, men det var en utrolig fest! Det er ikke sånn med alle. Men når du blir fylt til randen, så du flyter over, så er det nok til mandag og tirsdag og onsdag og torsdag og fredag og lørdag og neste uke og neste uke og neste uke og neste uke og neste uke. Det er nok det Jesus har. Og jo mer du bruker av det, jo mer får du.
Så egentlig så nå har jeg bare lagt lista kjempehøyt, ja. Nå skal du bare kaste fra deg alt du eier og har, og skal du bare la Jesus få lov til å fylle deg. Ja, men Jesus har fylt meg med Hellig Ånd og Ild Hand. Ja, så fint da. Er ikke det fint, Ellen? Nå har du så her i sted. Ja, for det er ting jeg glemte å si, jeg advarer da, for at det står på den lille etiketten når man tar medisiner, så står det sånn der bivirkninger. Man har vanligvis ikke lest bivirkningene på sånne ting, det er bare et godt råd, for det er veldig spesielt. Men det er én bivirkning av det her med å bli fylt med Hellig Ånd og Ild, altså. Og den kan være litt slitsom, så hvis ikke du er klar for det, så er det jo egentlig det. Du blir bare enda mer sulten på Jesus. Og når du går opp til forbønn da, så sier de til deg, men kommer du nå igjen? Ja. Men du var jo her i stad. Ja. Ja, men du skal ha noe mer. Ja, vi har jo alltid Kristus, jeg bryr meg ikke noe om jeg skal mer. Ja, men du har jo mer Jesus. Nei, mer Jesus. Ja, men du fikk jo i stad. Du kan ikke kreve så mye. Ja, men jeg er sulten. Jeg må ha mer. Så det er en ganske god bivirkning da. Det er ganske slitsomt hvis du ikke har noen folk rundt deg. Da, så sørger du å ha folk rundt deg som fortsetter å fyre. Jeg har lagt lista. Jeg håper ikke du kommer sånn. For da sliter han med å fylle deg. Kom deg i rett posisjon, la Jesus få lov til å... Hvis det er noe du trenger å få lagt fra deg, av alt mulig rart. Nå snakker ikke jeg om synd, altså. Vi er mennesker, vi er reine på grunn av det Jesus har gjort. Vi er renset i Jesu Kristi blod, vi er gjort i skapninger, alt det gamle er borte, alt har blitt nytt. Vi er ikke syndere, bare arme syndere frelst av nåde. Vi er tvers igjennom frelst av nye skapninger. Men på vandringen så blir vi møkkete på beina. Og jeg kjenner en som bøyde seg ned og vasket disiplenes føtter. Dere er alt rene. Dere har bare blitt litt møkkete på beina. Så ta et skikkelig fotball med Jesus. La han få lov å fjerne det lille smusset som har kommet der på reisen. Men vit at du er ren. På grunn av Jesu blod. Så er du bra nok til å komme inn på tronen og møte han som har øynene som ildslyer. Og du kan få se han rett inn i øya. Ikke til dom. Men for å få kraft til tjeneste i det den hellige ånd kommer over deg. Og så kan du bli fylt så mye du vil ha. Jesus, nå har jeg delt det du la på hjertet mitt. Jeg har delt det du ba meg om å si. Så nå... vet jeg at du kommer til å stadfeste ditt ord. Jeg vet, Jesus, at hver den som kommer til deg med et ærlig og rent hjerte og spør, de får det de trenger. Jesus, jeg ber om at du skal bruke nådesøskene mine til å være med og bevege andre mennesker, at de ikke bare skal være passive. Men jeg ber også om at vi skal ha vett på å bli fylt selv. Det ber jeg om, Jesus. At vi ikke bare flyr og betjener alle andre, og ikke stopper opp og tar imot det du har. Hjelp oss til først å sette oss ned, dine føtter, eller stå, eller hva vi vil. Og bare åpne munnen, og ti still, og la deg få lov å fylle. Til begre flyter over. Og når du flyter over, da kan vi gi det til de som er rundt oss. For det er mer enn nok. Kom, Hellige Ånd, med ditt nærvær.
Kom igjen, la meg fylle dette stedet. Kom igjen. Hvis du orker, så kan du gjerne reise deg. Jeg synes det er litt godt å gi en respons til Jesus, ikke til meg. Det er helt frivillig. Bare åpner du det alt for ham. Du trenger ikke at noen legger hendene på den gang, fordi Jesus er her. Men du må gjerne komme frem hvis du har lyst. Men han kan fylle deg nå. Her og nå. Si som Kenneth. Mer. Mer. Halleluja. Takk her. Helja. Takk Jesus. Takk Jesus. Takk Jesus. Takk Jesus. Kom og fyll oss. Takk Jesus. Kom Helja. Halleluja Jesus. Halleluja. Si til ham hva du vil ha. Halleluja. Si hva du vil ha. Begjær av meg, sier Herren. Begjær. Halleluja. Halleluja. Og mer Herre, mer Herre, mer av deg. Du som fyller alt i alle. Mer. Takk for deg, Herre. Takk for deg, Herre. Takk for deg, Herre. Jesus, vi er.